Det som litt stilig med Nintendo Switch 2 at den faktisk støtter webkamera. Det kom et webkamera ved lanseringen av Switch 2, men den støtter også andre tredjepartskamera. Så det kan jo hende at du har noe som ligger og slenger, som faktisk støttes av Nintendo Switch. Jeg har for eksempel et godt gammeldags Gameboy-kamera. Det funker også om du har litt tilleggsutstyr. Da trenger du først en Super Gameboy, som puttes i en Super Nintendo. Så må du ha en overgang fra analog video til HDMI. Og til slutt må du ha et capture-kort som støttes av Switch 2. Så det bare å koble det sammen, og da skal det virke. Først det da å putte Super Gameboy ned i Super Nintendo. Så må man ha Gameboy-kamera i Super Nintendo. Så skal capture-kortet ned i Nintendo Switch. Så må man jo da slå på Super Nintendo. Og på systeminnstillinger så kan du sjekke om da kameraet ditt funker med Nintendo Switch 2. Se der. Det ser jo lovende ut. Da må vi bare komme inn på kameraet her, skal vi se. Her har vi da video av meg, og Gameboy-kamera virker faktisk. Jeg kan justere litt på lysstyrken og kontrasten for å få det beste bildet. Men det funker. Nå har ikke jeg noen å spille mot akkurat nå, så jeg kan ikke ta opp GameChat. Men du vil da få Gameboy-kamera-videoen, bildet av deg, i GameChatten. Så det ganske kult. Det trenger med andre ord ikke HD-kamera. Det holder med et godt, gammeldags Gameboy-kamera.